Hei og velkommen til Eidsvoll 1814. Vi står nå her på Eidsvolls verk utenfor Eidsvollsbygningen. Situasjonen vi inne I med spredning av koronavirus gjør jo at vi har stengt. Som en erstatning for det så tenkte vi skulle ta med dere inn I bygningen for en liten digital fremvisning. Vindkastene kommer. Dette blir en veldig autentisk omvisningsrunde. Den ikke forberedt med noe spesielt manus, så det blir slik jeg pleier å formidle det I sin helhet. Vi pleier alltid å begynne utenfor, så bli med hit bort, så skal vi ta et første utgangspunkt her. Ja, dette var jo aller først et jernverk. Allerede på 1620-tallet så ble det anlagt et jernverk her. Det var jo Annelvas løp som gjorde at det var mulig å drive et jernverk som skulle holde belgene I gang. Så allerede fra den tid så vet vi at det var et statsinitiert jernverk her. Og at det var staten, det var viktig. Kristian Kvart var aktiv på kontinentet med 30-årskrigen, og det var en blodig affære, det var en kostbar affære, det var ikke en veldig suksessrik affære. Men det var viktig å ha et jernverk som del av sin egen krigsøkonomi, slik at man kunne produsere kanoner, kuler, blankvåpen og alt mulig. Så jern var viktig I den 1600-tallets krigsøkonomi. Her nede, altså hvis vi ser bak her, så har vi Wergelands hus. Bak der igjen så ligger de to vannkraftsbygningene til Mathisen Eidsvolls verk, som vi heter Mago B og Traktorsalen. Og imellom der så lå selve hjertet I jernverket, nemlig masovnen. Og det vi ikke ser her sånn, altså det vel tilbake til 1814, så det egentlig bare bygningen og paviljongene som står igjen. Men her rundt så var det omtrent 30-40 bygninger som var en del av jernverket. Alt fra stangjernshamre, smier selvfølgelig, lagre til kull og arbeiderboliger rundt omkring. Så det var et sydende og veldig sansbart industrisamfunn som vi ikke ser her I dag. Så det hele det samfunnet har vi jo ikke igjen. Det skal vi prøve å erstatte I løpet av året. Alt jo ekstraordinært nå for tiden, så vi vet ikke akkurat når det blir helt ferdig. Men vi har en granittsåle og bronsemodell som vi skal da få ferdig I løpet av våren. Den på 2x2,3 meter I granitt, Iddefjordsgranitt. Og så det bronsemodeller av hvordan faktisk jernverkssamfunnet så ut da I disse årene da rundt 1814. Det gjort med også hjelp fra Johansens monumenthyggeri, kunststøper I Kristiania og også Nes jernverksmuseum. Men så dette var på en måte det som var grunnlaget for et sted her sånn. Men hvorfor ble det da en grunnlovsprosess her? Det jo slik det at det var Karsten Anker som tok over her I 1793-94. Det var på en måte en del av den norske eliten. Det store statussymbolet var å ha et jernverk, og det måtte også Karsten Anker ha. Karsten Anker var jo en av de viktigste norskfødte danske embedsmenn på den tiden her sånn. Han var en del av Anker-slekten, viktig, først og fremst viktig trelasthandelsslekt. Men hans far, Erik Anker, hadde jo vært jernverkseier på Moss, så han hadde et nært forhold til jernverksfaget. Og det å drive et jernverk, det hadde han hatt siden fødselen, får vi si. Så det at han kjøpte dette her sånn, etter at det hadde I løpet av hele 1700-tallet hadde vært den viktige Slanbors-familien som hadde eid det, og hadde vært på ulike hender da, fram til 1793. Og hvorfor Karsten Anker, hvorfor Eidsvollsbygningen? Jo, det hadde jo med at Karsten Anker var venn av Kristian Fredrik. Og Kristian Fredrik fra mai 1813 så var han jo stattholder I Norge, og den mentorrollen Karsten Anker hadde hatt for Kristian Fredrik, den på en måte var så med og påvirket at det faktisk var her riksforsamlingen da ble lagd i 1814. Men mer om den historien, den tar vi innenfor, så nå går vi inn I bygningen. Her det mørkt, det jo stengt. Så vi kommer til å måtte dra opp og dra ned igjen ulike persienner for å holde det noenlunde åpent. Vi nå inne I hallen her I Eidsvollsbygningen. Vi begynner, I og med at jeg pleier å begynne også I det grønne værelset, så tar vi en tur først inn dit. Ja, dette jo et rom som dere ser ikke musealt utrustet på samme måte som mange av de andre rommene. Her driver vi formidling, særlig I forhold til skoleklasser, men også for vanlige besøksgrupper.
Det også et godt rom å si litt om restaureringsprosjektet. Jeg jo realhistoriker, så jeg holder jo mest fokus på det historiske forløpet og den historiske betydningen Eidsvollsbygningen hadde, men også vi må innom restaureringsprosessen, som jo en del av vår samtidige historie, får vi si. 278 millioner ble investert i restaureringen av bygningen fram mot jubileet, og her ser vi et veldig, det veldig sånn tidstypisk hvilke nye grep som ble gjort. Altså den forrige restaureringen, 1964 til 150-årsjubileet, var veldig mye fokusert på de som hadde deltatt. Det var portretter rundt omkring, det var også en sånn pastellaktig palett som var valgt som maling og som i forhold til tapeten her. Det bruddet som ble gjort da med særlig med Geir Thomas Risåsen og med Erik Jondell og andre deltagende i, var jo det at det skulle settes tilbake til den Eidsvollsbygningen som møtte Eidsvollsmennene når de kom hit til Riksforsamlingen 10. april. Og det gjorde jo at man måtte være nok så puristisk i sine grep. Det slik at dette bygningen her ble jo kalt for biljardværelse før 2007 i hvert fall, eller i hvert fall i prosessen før restaureringen. Og her stod det biljardbord, men det fant man ut i, det var ikke her i 1814. Så da måtte det ut, det ble det grønne værelse. Det var jo slik at vi faktisk fikk montert opp belysningen til biljardbordet, men det kom da før biljardbordet. Så her snakker vi om før og etter 1814. Det gjort på modell også fra Nes, fra Storegård, Nes jernverk for øvrig. Så der ser i hvert fall litt av det også at restaureringene spiller sin egen historie inn i kulturminnet Eidsvollsbygningen, og hvordan det har utviklet seg da siden Riksforsamlingen i og for seg. Men det også stedet hvor vi sier litt om den reale historiske utviklingen da. For dette, når vi går tilbake til 1814, det jo det viktigste vi formidler her sånn, så det er revolusjonens tidsalder fra den amerikanske 1776-1783 med grunnlov 1787, fram i hvert fall gjennom hele Napoleonsperioden. Så 1814 også innenfor revolusjonens tidsalder. Men det også opplysningstid, må vi også si. Det jo på en måte flere revolusjoner og tankemessige omveltninger som skjer. Så det veldig mange nye tanker om hvordan man skal styre en stat spesielt. Så det går også innenfor der. Det også Napoleons tidsalder. Vi har han her på bildet her. Det preget jo ikke bare på hvordan landstyrket ble organisert, hans enorme evne til å få disse store revolusjonsstyrkene, de franske, på flere hundre tusen mann, Levi en masse, som det ble kalt, til å bli de mest funksjonenible operative landstyrkene i hele verden på den tiden. Det hadde også i statsstyret, han lagde sin Code Napoleon, det preget kunsten, det preget også det offentlige liv, det var jo like mange Napoleonselskaper som det var anti-Napoleonselskaper rundt omkring i Europa, i forhold til hva man hadde for slags følelser for mannen og for hans virke. Så Napoleon også med i vår historie. Det påvirker jo selvfølgelig de syv første år, eller syv ørene rett opp mot 1814, med da bombardementet av København, flåterane, det som på en måte den utløsende årsak til krisetiden, unntakstiden i de sju årene fra 1807 til 1814. Så Napoleon også med oss. Men det også en tid hvor det på en måte en fjerde tidsalder dette, og det grunnlovene. For det på en måte i denne perioden fra den amerikanske 1787, egentlig før det, for det var jo noen delstater blant annet som hadde en del grunnlov på plass før den federale amerikanske kom på plass i 1787. Men fra da 1770-1780-tallet og helt fram til 1814-15, så det i hvert fall innenfor den liberale, revolusjonære grunnlovshistorien, så det en flom av nye grunnlover som preger verden, og hvordan man tenker om hvordan staten skal styre, hvordan folk skal styres, og hvordan man skal fordele makt. Altså det jo en ny tanke om folkesuverenitet, og en ny tanke om maktfordeling. Her har vi John Trumbulls Declaration of Independence. Dette markeringen av uavhengighetserklæringen 1776, sommeren 1776. Det var på en måte også et viktig punkt som vi har brukt senere i forbindelse med den pågående
men svært lite besøkt for øyeblikket, utstillingen om ikoniske nasjonalsymboler, hvor vi tar nettopp dette bildet og Eidsvoll 1814-bildet til Oscar Wergeland og ser det i sammenheng, både kunst, kunstner og den betydning det hadde for nasjonsbygging og statsutvikling videre. Så det på en måte startpunktet for veldig mange av disse grunnlovene. Dette jo ikke selve grunnlovsforsamlingen, den skjedde jo på samme sted i Philadelphia 11 år senere, altså 1787. Men det den første prosessen som settes i gang her sånn, som vi altså en del av da med Oscar Wergeland, nei, med da det tilsvarende maleriet Oscar Wergeland 1814. Så dette med nye grunnlover var en viktig del av det hele. Det jo slik at Norden det jo en utkant, vi fortsatt en utkant, men i Napoleonskrigen så var det også heller ikke, hva skal vi si, kjerneområdet i det krigsteatret som utspilte seg. Vi var jo en del, vi nøt jo godt av å være i nøytral tilstand fram til 1807. Det var særlig handelspatrisiatene rundt omkring langs kysten som nøt godt av det. Men det skjedde jo da at i 1807, september, så det var en slags kniving forut for dette her, sånn mellom Napoleon, de franske styresmaktene og England, om å få da Danmark-Norge med på sitt lag, rett og slett. Og dette med sitt lag, det var særlig marinen det var snakk om, fordi linjeskipene i den dansk-norske marine var ettertraktede. Danmark-Norge var jo ikke en stormakt, det var en sånn mellomstormakt, men en ganske stor mellomstormakt når det gjaldt akkurat marine. Så her sånn ser vi Eckersbergs bilde av, jeg kan ta det helt opp også, av bombardementet av København. Hvor vi ser da festet på lerret at Congreve-rakettene, de britiske Congreve-rakettene, farer inn i København sentrum og skaper panikk og brand, som vi ser. De brukte jo da Vår Frues kirkes tårn som siktepunkt, så dette var jo det er mange som bruker begrepet terrorbombardement av det som faktisk skjedde da. Og i brittisk perspektiv, og senere i perspektiv med det som skjedde med krigføringen i Irak, så også dette sett på som et tidlig preemptive strike fra britenes side for å unngå at Napoleon for eksempel tok byen og tok marinen. For det var jo det som fulgte dette her, var jo flåterane, at de største linjeskipene, altså den største skipskategorien i den dansk-norske marine, ble tatt av engelskmennene og tauet vekk fra Holmen. Dette satte jo en helt ny standard for norsk historie. Det innledet 7 år i unntakstilstand, får vi se. Det krigsår. Særlig 1808 et viktig krigsår, 1812 også, men det nødsårene som oftest har blitt tenkt i forhold til denne tiden. Henrik Ibsen valgte jo sitt Terje Vigen med tema fra denne perioden, om Terje Vigen som dro over Skagerrak for å hente korn til sin familie og sin nærmeste. Så det jo en tid som var, altså det var jo et reelt folketalsnedgang også, det var en helt klart en destabilisering som skjedde, og som på en måte også påvirket norske eliter til å tenke alternativt. Er det faktisk nå slik at den form for styreform som vi har, med et enevelde som vi var en del av, at det den beste form for forvaltningen av norske interesser? Der var det selvfølgelig noen innenfor handelssegmentet som var mest kritisk, og i løpet av denne tiden så samlet de seg gjerne rundt grev Johan Herman Wedel Jarlsberg, rundt Peder Anker, rundt en del fra slektene Oll og Løvenskiold også, som da senere skulle manifestere seg som det som vi gjerne i ettertid kaller for unionspartiet under riksforsamlingen på Eidsvoll. Så det på en måte mye av den rammen som skjer også. Dette påvirker også den norske samfunnet. Men samtidig så det en kongelojalitet. Det er sterke bånd til Danmark, til far selv i København, som han gjerne blir kalt, altså danske kongen. Fredrik den sjette, som han blir da i 1808, har da vært kronprins i mange år. Han ser jo dette som en han fortsatt alliert med Napoleon, og på en måte, det jo det som skjer med dette bombardementet, da, at det framprovoserer denne alliansen med Fredrik, med Napoleon. Og det gjør jo at vi plassert inn i en konfliktsituasjon. Disse årene forårsakes jo veldig mye av den blokaden som kommer i gang, med Napoleons kontinentalsystem blant annet, som da hindrer all internasjonal handel ut fra Norge, fordi det ikke hverken franskmenn eller dansker eller nordmenn som behersker
sjøkrigsstridskreftene da I denne perioden. Det det den brittiske marine, og det også kapervesenet som gjør det. Den statslegitimerte kapervesenet. Noen går så langt som å si at det et statslegitimert sjørøveri. Her jo selvfølgelig juristene noe uenige, fordi kapervesenet hadde sin egen jurisdiksjon. Derfor kan man ikke kalle det sjørøveri. Men I hvert fall, det påvirket også veldig Det førte til et tillitssammenbrudd I hele handelsvesenet utifra at lovsystemene ble satt så spesielt fokus på. Det skal vi ikke gå nærmere inn I, for det kan bli litt for teknisk. Men I denne sammenheng så jo det også dette jo noe som skaper omkalfatringer I Norden som sådan. I Sverige, som også slites litt med hvilken allianse de skal danne seg med, de kommer jo I en krigstilstand, ikke bare med Danmark-Norge, men også med Russland. De får en tofrontskrig. Det går veldig dårlig I Finland, blant annet. De taper det gamle hertugdømmet Finland. Den daværende kongen, Gustav IV Adolf, må forlate tronen. Han blir, det en slags palassrevolusjon som foregår, med størrelser som Adler Kreutz, Adler Sparre og andre generaler og oberster og andre, som på en måte da sammen får kongen til å tre ned fra sin trone. Da må de se alternativt. Hva nå det nye idealet for ledelse? Jo, de må få inn en hærfører. Gustav IV Adolf var ikke en hærfører, og mange hadde sett på han som en kontroversiell skikkelse. De finner først da, og det jo veldig spesielt I dansk-norsk sammenheng, de finner Christian August av Augustenborg, den norske øverstkommanderende, som jo en veldig spesiell figur. Han har jo da tysktalende, dansk prins av blodet, jo da øverstkommanderende I Norge, men ender da I løpet av disse få årene som øverstkommanderende i Sverige, som regjeringsleder og som kronprins. De setter jo inn den gamle onkel av den avtroppede kongen, Karl den 13. Han settes inn som konge, men han hverken særlig styringsvillig og har heller ingen etterkommere, så de må finne en kronprins som på en måte velges som kronprins. Ja, selvfølgelig han må aksepteres av kongen, men han må også velges av riksdagen. Det gjøres da først Christian August. Men hva skjer med Christian August når han da etter sommeren 1809 har blitt regjeringsleder? Jo, han dør kun et svangerskap etterpå, for å si det sånn. 9 måneder senere, i mai 1810, så faller han død om på marken under en såkalt lystleir I Skåne. Og det omkalfatter jo også den da etablerte situasjonen I Sverige, og de må på nytt på markedet og finne en ny kronprins. Og det da vi skal da fokusere på denne mannen, nemlig Napoleons gamle feltmarskalk, Jean-Baptiste Bernadotte, som da blir kontaktet sommeren 1810, eller forsommeren 1810, for å spørres om han kan tenke seg rollen som kronprins av Sverige, som regjeringsleder og selvfølgelig også som øverstkommanderende for de svenske styrker. Og etter hvert så aksepterer han det. Han får aksept også av den gamle Karl den 13., som gjør ham til sin adoptivsønn. Han jo, det forskjellige utfordringer her. Han jo selvfølgelig katolikk, som fransk feltmarskalk, så han, når han forlater båten på tysk side i Rügen, eller I hvert fall I området I Nordtyskland, som katolikk, så stiger han opp på svensk mark som protestant, selvfølgelig med en prest ombord som da har døpt og gjort alle de sakramenter, eller I hvert fall ikke sakramenter I og med at det protestanter, men I hvert fall fått han over til den protestantiske tro. Og det gjør jo at det mye nytenkning som skjer. Han en person som ser mer helhetlig på det. Han tenker først at Finland, det som han har tapt til russerne, det må man ikke tenke revansjistisk på. Og det jo en stor prosess å sette I gang. Blant annet så må han overtale mange av de som på en måte har fått ham på tronen, altså dette elitegruppen av svenske generaler, som da på en måte må overtales om å ikke tenke, og mange av dem var jo også landeier I Finland, så det var en heavy prosess helt sikkert. Men han tenker da at, aha, kanskje vi heller skal tenke på å få, hvis vi går inn I krigen mot Karl Johan, aktivt der, så må vi kunne tenke en slags belønning ved å få Norge som en erstatning for tap av Finland. Og det det som da blir kalt for 1812-årspolitikk, som da den store masterplanen som legges egentlig for Norden, og som egentlig følges helt fram til man får da Kiel-traktaten I januar 1814, hvor da det står I artikkel 4 at Norge skal gis fra kongen av Danmark til kongen av Sverige, og da var på en måte hele businessen for Norge I 1814
avgjort. Trodde man. Men så var det da at det var en annen som hadde kommet. Jeg nevnte jo det at Christian Fredrik, arveprins av Danmark, han hadde jo kommet inn i historien her sånn. Og han var jo da også plassert i Norge som stattholder fra mai 1813. Og var på en måte, han hadde på langt nær den samme CV'en som Karl Johan. Karl Johan hadde vært fransk krigsminister, han hadde vært guvernør av Hannover, han hadde vært ambassadør i Wien, han var selvfølgelig feltmarskalk med en enorm hær under seg. Men det hadde ikke den samme CV, kunne ikke Christian Fredrik. Men han hadde sine ting, han hadde karisma, han hadde på en måte det kongelige bånd som det gjaldt å dyrke fram. Og mange personer i Norge fant på en måte fornyet tillit til det danske monarkiet gjennom Christian Fredriks tilstedeværelse og gjennom hans virke som stattholder i Norge i 1813. Og det som skjedde var jo et opprør mot Kiel-traktaten, og et opprør mot stormaktene, et opprør mot Sverige får vi også si, som jo var tiltenkt en overordnet rolle til Norge. Og det var han som var i hvert fall med å igangsette det hele. Han ble en slags bannerfører for det norske opprøret mot Kiel-traktaten. Men det skal vi se og snakke litt mer om når vi kommer til et annet rom i Eidsvollsbygningen, nemlig Havestuen, hvor, som vi kan nesten si er det nest viktigste rommet i bygningen, hvor notabelmøtet ble gjort 16. februar. Vi skal gå litt raskt gjennom fru Ankers værelser her sånn, før vi ender opp i Havestuen. Som dere ser, håndmalte tapeter var en veldig viktig del av interiørprosjektet, inventarprosjektet her i forbindelse med restaureringen. Vi ser her også Karsten Ankers portrett. Det var jo, som jeg nevnte, han som hadde vært en av de viktigste norskfødte embedsmenn i dansk-norsk tjeneste, både som sentral i bergverkskollegiet, i kommersekollegiet, altså et slags handelsdepartement. Han var også viktig som direktør for det dansk-asiatiske kompani. Og hvis vi vender oss litt i retning her, så ser vi jo både porselen, vi ser, hva skal vi si, det vi i hvert fall har en helt klart østasiatisk preg her, for det var jo selvfølgelig porselen, det var te, og det var krydder som var det viktigste når det gjaldt import. Så dette satt da Karsten Anker som direktør for, ble en veldig mektig person. Han satt jo også som direktør for det danske-norske møbelkompaniet og andre viktige posisjoner. Dette gjorde at han fikk også uvenner, særlig Reventlow-brødrene, som var viktige geheimstatsministre rundt kongen i København. De så på han som en ikke ønsket person. Og gjennom ulike prosesser så ble det nærmest slik at han her ble ostrakisert, altså han ble på en måte ikke ønsket i regjeringslokalene, og mistet også flere av sine stillinger. Dette var jo bittert for han, og det var viktigere da også å binde seg opp til Norge, og få da også kanskje Eidsvollsverk som en del av det nye virket sitt. Så han flyttet jo hit i 1811, i 1810 så kommer i hvert fall iverksettelsen av, hva skal vi si, oppsigelsen av direktørstillingen i Dansk-Asiatisk Kompani. Så Karsten Anker, han hadde en ganske spennende, får vi si, internasjonal karriere utifra de stillinger han satt i, og hadde et veldig globalt preg på hva hans egen embedsgjerning var i det dansk-norske staten. Ja, vi fortsetter runden rundt her. Vi er nå inne i fru Ankers private værelse. Se også på de håndmalte tapetene. Som sagt, lagt ned store ressurser og arbeid i det. Et veldig godt resultat, må vi vel si. Her er det jo, hvis vi skal på en måte koble noen historier, så er det for eksempel dette maleriet her, som er av Rolighet. Vi fikk støtte fra Sparebankstiftelsen til å gjøre innkjøp av det. Rolighet var da Karsten Ankers hus på landet, får vi si, i forhold til hans opphold som embedsmann i København. Disse elitepersonene i Danmark-Norge på den tiden, de hadde jo sitt eget hotell, altså et stormannslokale i bykjernen København for Karsten Ankers del, og så hadde han da Rolighet øst på Sjælland som sitt landsted. På samme måte som at han hadde jo da sine kontorer i, altså i hvert fall på samme måte som andre medlemmer av Ankerslekten hadde det i Kristiania, når det gjaldt det å ha et bykvartal i Kristiania bys indre kjerne, men også da et landsted, om det så var
Frogner Hovedgård for Bernt Ankers del, eller Bogstad da for Peder Ankers del. Så det også et viktig dokument, eller objekt vi har her. Vi kan jo også si en ting. Vi på et jernverksted, da det også viktig med disse ovnene. Har man mye jern tilgjengelig, så blir det ofte jernovner. Her ser vi Feiring jernverk. Kameramannen har et spesielt forhold til det, Torbjørn. Men dette her, da, her ser vi faktisk et lite avvik fra den mer puristiske linjen når det gjelder det der med å gjenskape dette som det man møtte i 1814, nemlig 1816, ser dere. Disse jo, altså i sånn, hva skal vi si, kunsthistorisk forstand, ikke de mest vakre ovnene man har, det det ikke. Men de gjør jammen nytta si, de i sin enkelhet prakteksemplarer, får vi si, men helt klart, det ikke så mye ornamenter og andre utforminger på dem. Men nytta si som oppvarmingselementer gjorde de virkelig i god mån. Ja, jeg tror vi går ut for da å komme inn gjennom her, for å komme inn i det nest viktigste rommet i bygningen. Og da kommer vi inn i havestuen. Som jeg har sagt alt for mange ganger allerede, det nest viktigste rommet i bygningen, det var her selve opprøret mot Kiel-traktaten fant sted, den 16. februar i 1814. Igjen, det denne relasjonen mellom Karsten Anker og Christian Fredrik som gjør at det legges nettopp her. Og det klart at et sted ganske langt ut på landet, får vi si, i hvert fall i 1814, som Eidsvollsverk her, så har man også mye bedre informasjonskontroll på det som foregår enn man gjør for eksempel inne i Kristiania, hvor regjeringskvartalet kunne være, eller i hvert fall regjeringskontoret til Christian Fredrik burde ha vært som stattholder. Så det å legge det her, det var smart. Men det var det som skjedde her som var det viktige. Og her var da 22 menn fra de norske elitene, altså de fremste generalene, biskopene, også fremste handelsmennene og sivile embetsmenn. Det var her, planen var jo egentlig at det skulle gi sin tilslutning til Christian Fredriks plan, og det var å gjøre sitt opprør mot Kiel-traktaten og stormaktene ved å si at nei, Norge må få sin egen politikk. Den må gjennomføres av Christian Fredrik, dets stattholder, og som også er Norges arveprins. Og det var jo en juridisk tanke i dette her også, nemlig at når forbindelsen mellom folk og konge er brutt, altså mellom kong Fredrik den 6. Og det norske folk, så må på en måte en eller annen form for nytolkning inn på hvem som skal ta over. Christian Fredrik mente jo at han var arveprins, da kunne han gå inn og lage den nye koblingen mellom han som arveprins, som ny konge, og det norske folk. Men her på dette møtet så var det jo andre stemmer som sa noe som var imot dette. Og det var jo ikke det mer helt moderne heller å tenke igjen på en ny form for enevoldskontrakt med folket heller. Og det som var det nye, det var jo selvfølgelig en mer folkesuverenitetsbasert tanke om at folket selv, når forbindelsen mellom kong og folk er brutt, så må også folket selv ha en stemme med. De må på en måte konfronteres med hva de ønsker selv. Og det er da tanken om en riksforsamling blir knesatt, og man da gjør den innkallingen som er det viktigste som skjer her den 16. februar. Man innkaller da den til den 10. april på samme sted en riksforsamling for Norge. Det strides jo litt hvem som er den viktigste her. Sånn. Jeg holder fortsatt på professor Georg Sverdrup. 25. april i år så ville han ha fylt 250 år. Det hadde jo selvfølgelig ikke skjedd, men det er i hvert fall en viktig ting å tenke på. Georg Sverdrup, det var han som på en måte, blant annet i Henrik Wergelands og faren Nikolais tanker i ettertid, og i hvert fall det de har av kilder å basere sine syn på, nemlig at det var han som sa at over kongeloven så er det en høyere lov, og det er på en måte folkets lov, at folket må på en måte ha innvirkning på dette, og at uten dens innvirkning så kan hvem som helst bli Norges konge. Så det var jo det viktigste som skjedde her, sånn, at man
tog den beslutningen at man skulle kalle inn til en riksforsamling. Den skulle finne sted her, og i mellomtiden skulle Christian Fredrik være regent for Norge, inntil noe annet ble bestemt der. Det lå jo i kortene at det kanskje ville bli et kongevalg. Det var kanskje noe av gullrota for Christian Fredrik også på å bli med på det hele. De viktige tingene og de riktige tingene som skjedde da, var jo at man utstedte valg. Og det får man si var ganske radikalt for samtida, I hvert fall den måten det ble gjort. Det var jo valgordninger hvor, hvor det ble sagt for disse amtene, eller altså tilsvarende de gamle fylkene før nyttårsaften, så var det slik at de skulle ha en representant fra allmuen, altså en bonderepresentant som skulle være med i valgene. Det var det demokratiske elementet. Ellers så var det på en måte, altså alle disse fylkene, amtene skulle ha tre representanter. Byene skulle ha sine, fra Bergen som hadde fire representanter til de små kjøpstedene som hadde en representant hver. Og så var det det litt mer udemokratiske elementet, i hvert fall var det mange som mente det, særlig svenskene mente det, nemlig at de militære avdelingene var også valgkretser. Svenskene sa allerede våren når dette skjedde at det var som en sultans janitsjar-forsamling, altså uansett hvem som ble valgt så måtte jo de adlyde nemlig den øverste kommanderende, og det var Christian Fredrik. Så de mente at det var en rigget valgordning som var skrevet her. Men uansett, bededagsvalg ble gjort, først da fra hver valgkirke og så i amtsforsamlinger der det gjaldt, til man da møttes igjen den 10. april på Eidsvoll her. Yes, vi må jo selvfølgelig se inn i et av de vakreste rommene i bygningen, nemlig Karsten Ankers bibliotek. Så titt inn her. Ja, vi inne i kanskje hjertet av bygget her sånn. Dette jo da Karsten Ankers bibliotek. Ble vel også brukt som kontor i mange sammenhenger. Som dere ser, det vel en sveitsisk født arkitekt basert i København som var den som tegnet det hele. Og du kan jo kanskje si det som at han har tegnet det for en litt paranoid fransk adelsmann på 1790-tallet med alle disse ulike utgangene som vi ser. Altså, hvis man går her, så kan man gå ned til tjenerskapene, så kan man komme seg opp til loftet, man kan gå inn til fruen der, man kan komme seg helt ut der, og så kan man komme seg inn til havestuen og ut der sånn. Så det var mange mulige exit-strategier her sånn, så man kunne lure på hva slags tanke som lå bak det. Men pent og kult er det jo, i hvert fall, slik det utformet. Bøkene dere ser her sånn, den største delen en dublettsamling gitt fra Nasjonalbiblioteket i grunnlovsjubileumsåret 1914. Det den største delen her sånn. Men vi har også gjort tilbakekjøp fra det som var samlingen til Karsten Anker, så en stor del av samlingen også det. Det jo slik at konkurs er ikke noe hyggelig affære for den det gjelder, men for historikere så det en veldig god dokumentasjonskilde i de skiftene som da finner sted i etterkant. Karsten Anker hadde jo problemer med økonomien, får vi si, helt fra han hadde kjøpt det, men da særlig med tiltagende kraft etter 1807, med da den unntakstilstanden som fant sted med Napoleons kontinentalblokade, men også etter 1814, når den nye staten hadde kommet på banen, så var også det store problemer med å holde hjulene i gang, og konkursen fant sted i 1822. Da ble alt solgt, også alle boksamlingene, og fram til i hvert fall to år siden så har vi drevet innkjøp av flere boksamlinger. Det slik at i skifteprotokollene så ser man hvem som har kjøpt det, og man kan da drive litt sånn detektivarbeid i forhold til proveniens, altså bokens historie og hvem som på en måte har, hvordan den har skiftet hender. Og vi har funnet igjen ganske mange av de som har vært. Så det et autentisk bibliotek utifra den litteraturen som Karsten Anker kunne ha hatt. En viktig ting når det gjelder havestuen, det jo kanskje det rommet som endret mest karakter med restaureringsprosessen før grunnlovsjubileet. I og med at her hadde man tidligere et stort møtebord med da også portrettene av alle de som deltok. Altså et sånn mer situasjonsbestemt, politisk, historisk, formidlingsmessig
tablå utifra hva som da skjedde her da den 16. februar med det stormannsmøte som jeg snakket om for litt siden. Så det jo på en måte det som var før man da gjorde det grepet med å lage det slik Eidsvollsmennene møtte det, altså riksforsamlingens start, hvordan det så ut da. Og jeg skal jo være den første til å innrømme at jeg sto på en annen front da. Jeg var blant de som mente at det var den politiske, historiske saken som var det viktigste. Det ikke Karsten Ankers hjem som det viktigste med Eidsvollsbygningen. Det den grunnloven som ble nedfelt her og laget. Det likevel gjort så godt arbeid, og både utførelsesmessig og den plass det har i bygget, at jeg ikke har funnet noen grunn til å reversere det, selv om jeg da for noen år siden sto på en annen front. Så vi får heller da fylle det inn med en annen form for formidling, for på en måte å forsterke den politisk-historiske dimensjonen i det hele. Men nå skal vi gå inn i de andre rommene, for når man skal ha gjort et vedtak som man gjorde her 16. februar om å kalle inn til en riksforsamling, så det ikke bare den politiske delen som skal gjøres klart, det også mye logistikk, det infrastruktur som skal legges på plass. Og det viktige ting som blir gjort i rommene rundt i første etasje for øvrig. Sånn. Ja, velkommen hit til Nystuen. Dette et viktig rom når det gjelder bespisning. Det klart, som jeg nevnte, mye måtte planlegges. Det var slik at alle de representantene som gjennom de ulike valgprosessene som hadde foregått, skulle innkvarteres. Det skjedde på de ulike gårdene rundt omkring, med et par unntak, blant annet Peder Anker fra Bogstad, som bodde i en av paviljongene. Men logi er en ting, kost noe annet. Så det å på en måte skaffe til veie all mulig mat og drikke som skulle da fortæres i løpet av disse 6 ukene som det ble, det var en stor prosess på det hele. Det som var spesielt med dette rommet, var jo at her var prinsens taffel. Alle disse rommene i første etasje ble brukt til bespisning, men her satt Christian Fredrik selv når han var til stede under riksforsamlingen. Det var en slags... Det var ikke slik at bare hans adjutantkorps og hans nærmeste satt her. Han hadde en ambulerende, en sånn turnusordning nærmest, med at man skiftet ut alle de som satt rundt bordet. Det var jo på en måte både for å få deres innspill til han, men det hadde sikkert også en funksjon i at han kunne også spre sitt budskap til de som satt rundt bordet, og på en måte opprettholde en eller annen form for relasjon da til alle eidsvollsmennene, slik det ble. Hva kjenner vi fra selve kostholdsdelen av det hele? Jo, Eli Fure på Riksarkivet, hun gjorde jo en veldig viktig artikkel og et godt forskningsarbeid i forkant av jubileet, så den bruker jo veldig godt som kilde, men der kommer det veldig tydelig fram, og vi har også veldig godt gjennom alle memoarer og dagbøker og andre brev og brevsamlinger som stammer fra den tiden, kartlagt en del i hvert fall. Og det jo noen ting som kommer fram. Det en kålsuppe som noen snakker om, som ingen liker noe særlig godt. Det selvfølgelig en del som reagerer på at det vin her. Det jo Bordeaux-vin som bringes til Torgs fra Kristiania. Man trodde tidligere at den kom fra Karsten Ankers egne store vinsamling, men den ble da brakt til stede i de dagene. Men den var sur, det det veldig mange som påpeker. Det var ikke noe god vin. Og så dette her med kalv. Ikke det at det var noe gærent med kalv til middag, men problemet var at det ble en veldig ensidig diet, for det var det de fikk hver eneste dag til middag. Og det må jo ha gjort sitt på ernæringsfronten, for å si det sånn. Alkoholsmengden har jo blitt poengtert. 2400 liter rødvin ble fortært av alle i løpet av disse 6 ukene. Det gir i underkant av en halv flaske rødvin per mann, per dag. Ikke så mye kanskje, men nok. Men det litt mer kontroversielle at det 2600 liter brennevin som fortæres gjennom disse 6 ukene. Da kan man spørre seg da, hva det som ligger til grunn for det? Og var det slik at den norske grunnloven ble utformet i en eller annen form for rus? Det har vi ikke helt oversikt over, men det noe med denne forbruksøkonomien på den tiden, at disse literne med brennevin, de ble fordelt på flere.
Så det var skyskarer, det var adjutanter, det var tjenere, det var andre som på en måte også tok del I dette konsumet da, av disse 2600 literne brennevin. Så, og det var en annen brennevinskultur også. Så det at man, det var ikke sånn at man plutselig var dritings og skrev grunnlov, det må vi nok se bort ifra. Her inne henger bildet av Bernt Anker. Ankerslekten, som Karsten Anker selvfølgelig var del av, var stor og hadde flere viktige personer. Bernt Anker var I sin tid Norges rikeste mann, og han kanskje den mest spennende enkeltindividet også, får vi se. Han var kjent for å sende sine... Han, hadde på en måte, han var grunnrik, særlig gjennom trelasthandelen spesielt, men av mer sånne kuriøse ting, så var han kjent for å sende skjortene sine til Rens I London. Han hadde et forbruksmentalitet som var ganske heftig på mange fronter. Han lagde egne naturfagforelesninger for folket uten å ha et eget eneste vekttall eller studiepoeng I bagasjen. Og han kunne også utstede dødsstraffer til kapteiner uten noe legalt eller legitimt grunnlag for det. Så han var en veldig spesiell person. Noe av det spesielle har vi prøvd å fange opp I et pågående USA-Norge-prosjekt som vi har. Vi ser på den amerikanske og den norske grunnloven og noe av sammenligningsgrunnlaget, både historisk og hvordan det har utviklet seg siden. Vi kaller det for Founding Fathers Across the Atlantic. Og I det amerikanske grunnlovsåret 1787 så satt faktisk Bernt Anker og skrev på et skuespill som han kalte for Major André, som omhandlet de moralske utfordringene da en brittisk løytnant John André hadde når han skulle hjelpe den amerikanske generalen Benedict Arnold til å gjøre overløp til, altså bli en overløper til den brittiske hæren. Vi jobber fortsatt med å forberede et eller annet. I disse tider så utsettes jo veldig mye, så vi ikke helt sikre på når det blir satt I verk, men Bernt Ankers John, eller Major André som det heter, det vil vi på en måte lage noe på til høsten I hvert fall. Yes, vi skal videre I disse rommene. Vi går fra nystuen inn I det som faktisk heter spisstuen. Og her, som I forrige rom, så ble det også spist, selvfølgelig. Dette var også et viktig rom den første dagen for riksforsamlingen, altså 10. april. For her kom alle sammen og la fram sine valgprotokoller. Det var her en form for valgkomité bestående av Christian Fredrik selv, av hans adjutant von Holten og også biskopen I Trondheim, Bugge, som da var denne tremanns valgkomiteen. Og de hadde et bord her, og alle representantene kom da inn og la sine valgprotokoller foran og fikk de godkjent av prinsen og hans menn. Og dette var jo en tid, vi 200 år tilbake, over 200 år tilbake, det en tid hvor et mye mer religiøst samfunn, det mye mer underdanighetstanker for øvrigheter, og det var jo noe som da blant annet manifesterte seg I det som heter reverens, at når de gikk fram til bordet, så gikk man da tilbake mens man så på prinsen selvfølgelig, og bukket på den måten her sånn. Det var nok mer innøvd I kongelige makker enn det kanskje var på Eidsvoll, så hvordan det har blitt faktisk blitt foretatt hadde vært veldig spennende og vært flua på veggen her sånn og sett det. Det vi vet at også allerede denne første dagen så ser man kimen til parti- eller fraksjonssplittelsen som fant sted på riksforsamlingen, nemlig ved at Grev Edel, når han skal legge fram sine protokoller, han går fram, han sier ingenting, han bare slenger protokollene til fra Jarlsberg på bordet og vender til og med ryggen til prinsen og går ut, og det forferdelig sikkert for mange å oppleve det på den måten. Enda verre, Severin Løvenskiold fra Skien, Fossum Jernverk og andre ting, han gjorde det enda verre, for han gikk eller enda mer grundig for å si det sånn, og markerte sin misnøye ved å gå fram, og han var ikke sånn som bare unnskyldte seg, sånn, han begynte å skjelle dem ut faktisk. Han ville på ingen måte bli erklært en ed, at han som et uavhengig rettssubjekt, eller som et politisk subjekt, kall det hva du vil, han skulle være helt uavhengig av alle når han skulle tre inn I en riksforsamling. Så han på en måte skjelte dem ut, og det var jo heller ikke noe som akkurat... Det var sikkert sjokkartet opplevelser I forsamlingen for øvrig når det skjedde. Så man kunne allerede se at det noen som helt klart ikke helt på linje med Christian Fredrik, eller andre som da var involvert I denne prosessen.
Så dette rommet har hatt sin funktion her. Jeg vil også peke på en person som da jeg har nevnt litt tidligere, nemlig Christian August, denne tysktalende danske prinsen, som da skulle nærmest bli Nordens håp fram mot 1810, men han døde jo da i mai 1810. En veldig spennende karriere, får vi si mildt, nettopp ved at man går da, altså det helt klart at Danmark-Norge og Sverige, det var et nemesis-forhold på det hele. Dette er jo faktisk en byste laget når han Carl August. Han tok jo det navnet Carl August når han da ble svensk kronprins. Vi ser også Serafimerorden på brystet hans. Ja, det han som det. Så det er morsomt å tenke kontrafaktisk. Hva kunne ha skjedd hvis han hadde overlevd? For det klart at han hadde med seg Balthasar von Platen, han hadde Adler Sparre, han hadde andre viktige elitepersoner i den svenske aristokratiet bak seg, og han hadde Grev Edel. Det er klart at hvis dette hadde ført fram, det hadde vært en slags store nordiske planen deres hadde kommet i gang, så hadde det blitt en annen grunnlov for Norge, for det sånn. Den hadde helt sikkert ikke blitt så radikal i samtida som det den faktisk ble, i hvert fall 17. mai-grunnloven, slik vi kjenner. Ja, da vi inne i Christian Fredriks værelse. Og her var det han faktisk bodde, Christian Fredrik. Han hadde jo sine regjeringskontorer i Christiania som regent, så det betydde at han kjørte frem og tilbake. Vi er heldige å ha blant annet hans adjutant Hafners brev, så vi vet hva som foregår og når han var hvor. Og hvor på en måte denne Hafner også var en viktig informant for Christian Fredrik underveis. Dette var på en måte hans audiensrom. Her inne bodde han. Vi ser de kongelige tøfler er plassert her ute. Så dette er på en måte her han hadde sitt private logi. For selv om Christian Fredrik bodde her, så var han jo ikke en del av riksforsamlingen. Og det var kun ved start og slutt at han trådte inn i forsamlingen. Da har vi vært nede i første etasje. Nå skal vi på en måte gå fra både logistikk og Christian Fredrik og andre ting opp til de politiske avgjørelsene og det arbeidet som ble gjort der. Så vi går opp i andre etasje. Ja, da går vi opp til Rikssalen. Det skjedde jo også mye under restaureringsprosjektet. Det så annerledes ut her. Noen av de bildene som i Rikssalen nå, de hang for eksempel her. Ja, velkommen inn i kanskje Norges viktigste rom rent historisk sett, hvis vi ser litt stort på det, nemlig Rikssalen. Det var altså her den norske grunnloven ble lagt fram, debattert og også stemt over i disse 6 ukene da fram til 17. mai 1814. Og det var jo slik at jeg har nevnt at Karsten Anker kanskje ikke var så godt økonomisk stilt som han burde vært som eliteperson i Danmark-Norge. Og dette rommet her var jo nok så rått når det da ble bestemt at en riksforsamling skulle legges hit til Eidsvolls verk. Så disse gullplankene her på en måte, den fargen der sånn, ville nok ha vært mer representativ for hele rommet. Heldigvis var vinduene på plass, så det var i hvert fall et lukket rom. Men det måtte gjøres en del ad hoc-tiltak for å få i stand en riksforsamlingssal, som det da skulle bli. Og hva gjør man da? Jo, man har jo selvfølgelig litt hvitmaling. De fleste hadde også en del rødmaling, og da kunne man jo også med litt sånn denne såkalte brush-teknikken få en marmoreringseffekt på selve veggen. Og så hadde man jo selvfølgelig noe granbar. Det var jo Norge godt skodd på, så man hengte opp det. Og så hadde man da også hvite girlandere. I tillegg så ble det da toppet med Karsten Ankers private malerisamling, som dere også ser utdrag fra her. Og voila, så hadde man da en rikssal. Og det var på en måte utgangspunktet for de diskusjonene, den rammen for plenumsdiskusjonene for den norske grunnloven, både dets prinsipper og selve paragrafene i grunnloven. La oss ta en liten titt på maleriene først.
Dette er også noe som man ser i kildene, de memoarene som er. Det er selvfølgelig noen kongelige Christian Kvart, som dere ser. Mannen som mange sier oppdaget, gjenoppdaget Norge. Det var nok mye han gjenoppdaget, både Norges velstand, får vi si, eller de, ikke velstand, men rikdommer. Det var helt klart skattepotensialet ble jo gjenoppdaget med Christian Kvart. Det er både mat og annet som også han gjenoppdaget. Men så den Christian Kvart er viktig. Ulrik Friedrich Gyldenløve er viktig. Visekongen han også. Han var jo kongens uekte sønn, altså ikke Christian Kvart, men en av hans sønner. Også en viktig i jernverkshistorisk sammenheng, nemlig han da Larvik, veldig forbundet med Laurvigen Larvik. Ellers er det mange kolleger av Karsten Anker i København. Ove Høg Gullberg, som vi ser her oppe til venstre. Han var jo en viktig minister, førsteminister, i tiden etter dette Struensperioden, altså den store trykkefrihetsperioden som var på tidlig 1770-tall. Han regjerte mer eller mindre i tiden fram mot 1784, da Fredrik, altså han som senere ble Fredrik den sjette, overtok. Så Gullberg er en veldig viktig mann. Schimmelmann, Ernst Schimmelmann, dansk-norsk finansmester, var også en venn av Karsten Anker, som også var en del, som de hadde mye kontakt sammen, helt fram til 1814, får vi si. Vi har også Peder Anker på Bogstad, Karsten Ankers fetter. Han som da skulle bli Norges første statsminister etter når unionen med Sverige var et faktum. Hadde jo også vært general veiintendant, en slags som samferdselminister eller veimester på hele Sør-Norge i hvert fall, i tiden før dette her. Bodde på Bogstad. Det som blant alle disse maleriene så er det ett som ikke er Karsten Ankers, og det var det vi ser i midten her, den fremtidige Fredrik den syvende, nemlig Christian Fredriks sønn. Det ble sendt opp i løpet av riksforsamlingen, og hadde jo selvfølgelig også, i tillegg til at det var et vakkert maleri av en viktig person også for Christian Fredrik, også for Karsten Anker, mener jeg, som også hadde møtt han, så var jo det også en viktig måte for Christian Fredrik å si at jeg har et dynasti å basere min kongemakt på, dersom det skulle komme til å bli en diskusjon om det. Så det var også en grad av kongelig propaganda i akkurat det bildet der. Men det var også her på disse benkene at plenumsdiskusjonene fant sted. Først var det selvfølgelig prinsippene for de 11 grunnprinsippene som skulle diskuteres. Det var selvfølgelig noe i forhold til innkallingsprosedyrer og forretningsorden, og på hvilket grunnlag Riksforsamlingen skulle foreta sine diskusjoner. Men det var altså her de fant sted. Vi skal inn og titte på et rom som var veldig viktig, for det er klart at som det norske politiske system anno 2020 er basert på, når det gjelder en lovgivende forsamling, Stortinget, så er det slik at det er komiteer som forbereder for plenumsdiskusjonene. Og det var det også i 1814. Man hadde nedsatt en del komiteer, man hadde en forretningsordenskomité, man hadde en finanskomité, men den aller, aller viktigste, det var konstitusjonskomiteen. Det var den saksforberedende komiteen for grunnlovsarbeidet, får vi si. Det var, og de skal vi inn og titte på, det komiterommet, nemlig konstitusjonskomiteens værelse her inne. Og her er konstitusjonskomiteens værelse. Dette, og det, hvis vi skal snakke om verdifulle gjenstander, kanskje ikke pris, men i hvert fall affeksjonsverdien, så er jo dette kanskje den viktigste gjenstanden vi har, nemlig selve bordet som konstitusjonskomiteens værelse hadde sine forhandlinger rundt. 15 personer ble valgt til denne komiteen. Dets leder ble Christian Magnus Falsen, som jo var den viktigste aktøren under hele riksforsamlingen. Det var han som var leder for denne komiteen. Han hadde skrevet sammen med sin venn Johan Gunder Adler det viktigste grunnlovsutkastet, det som ble nevnt som Adlerfalsenske utkast.
Og han var også den vi får kalle uformelle fraksjonslederen for Selvstendighetspartiet. De som ville at Norge i størst mulig grad skulle være fullt selvstendig, som på en måte bygget også skranker mot en mulig svensk union eller svensk overhøyhet. Så det var på en måte den viktigste personen, Christian Magnus Falsen. Han kom fra en juristslekt. Hans far og bestefar hadde vært noen av Danmark-Norges viktigste jurister. Hadde vært og han hadde også vært igjennom den samme utdannelse, og hadde satt jo da på sorenskriverembetet i Follo i Ås, og var utnevnt derfra. Han hadde ikke vært med på notabelmøtet, men hadde prøvd å påvirke flere av notabelmøtets medlemmer gjennom å presentere sitt utkast. Og det skrives jo den tiden fra før notabelmøtet fra januar, at man forbereder grunnlovsutkast for veldig mange. For det som var en viktig funksjon for denne komiteen var jo ikke bare det å behandle alle prinsippene og det som skulle være en enkelte vedtakene eller paragrafene, men også da alle innkomne forslag. Og det kom jo veldig mange forskjellige innkomne forslag, og mellom 20 og 30 vi vet i hvert fall. Og det kunne være ting som var fundert i det gamle eneveldet til det mer radikale revolusjonære. Og det var fra alle sosiale grupper som selvfølgelig hadde fokus på forskjellige ting i sine utkast. Så det mest radikale innspillet kom fra Modum, fra en del av Modums allmue, som det stod. Og der var det krav om både at ingen danske embedsmenn skulle inneha norske embeter, mer eller mindre full trykkefrihet og forsamlingsfrihet, og det skulle helst kanskje ikke være konge i det hele tatt, men at man måtte se på løsninger likevel. De var ikke helt revolusjonære på alle hold, men det var i hvert fall å trekke det veldig langt i forhold til hva som var tilstanden der sånn. I denne komiteen så var det jo ganske heftige diskusjoner, vil vi tro. Det er da ingen møtereferater fra konstitusjonskomiteens møter, men her satt veldig kontrære personer, folk som hadde helt motsetningsfylte meninger. Her var for eksempel Grev Wedel, som jo hadde vært en svensk venn og hadde vært både på den lovlige siden av det man kunne kalle en forræder mot den danske regjering, og kanskje vippa over der et par ganger også. Og man hadde Jakob Ohl, som var som så veldig fritt på, som hadde sterke bindinger til Danmark, men som så veldig nøkternt og fritt på hvordan forbindelsen med Danmark og andre burde være. Man hadde Nikolai Wergeland, faren til Henrik Wergeland, Nikolai skulle jo senere bli prest her i området. Han var jo veldig frittalende og hadde også sitt eget store grunnlovsutkast tatt med 100 paragrafer og alt mulig. Man hadde også flere av Falsens likesinnede, får vi si. Det var mange fra ulike deler. Peter Motzfeldt, den gamle artillerikapteinen, som hadde vært blant annet på øya St. Thomas, den karibiske øya St. Thomas, hadde vært i kontakt med den amerikanske, det som hadde skjedd i USA, helt tilbake lenge før, men han hadde i hvert fall holdt seg oppdatert da, på andre internasjonale lovsystemer også. Så det var en kompetent gjeng, men også en veldig en motsetningsfylt gjeng også i forhold til det hva de skulle komme fram til. Så her satt de og da la fram utkast til først de første 11 prinsippene, og så da senere til grunnlovsparagrafene. Og det var nok helt klart at disse 15 var de som var mest arbeidsbelastet i løpet av de 6 ukene som Riksforsamlingen fant sted. Da kan vi gå tilbake i Rikssalen. Ja, vi går tilbake i Rikssalen. Da alle prinsippene var ferdigforhandlet og stemt over, så gikk man jo inn da i begynnelsen av mai inn i selve paragrafdiskusjonen. Og jeg står her med en kopi av den ferdige grunnloven.
Og det klart at det var flere paragrafer som var mer, eller noen som var mer kontroversielle enn andre. Hvis vi på en måte ser på det viktigste og det som gjør den norske grunnloven til så radikal som den ble, det jo forholdet I, altså den styrken og den vektleggen av den lovgivende forsamling som gjøres. Og det jo både gjennom valgarrangementet, og her kan vi trekke fram flere, men vi kan jo for eksempel nevne Theis Lundegård, denne enkeltpersonen fra Lister og Mandals amt, som da var både skipskantein, men som på en måte representerte bondeskiktet først og fremst, allmuen. Han var jo en talefør person. Det han mest kjent for, I hvert fall mye av det han kjent for, jo at han, det var han som av mange ble fremstilt som den som ville ha fortgang I behandlingen av det vi kjenner som jødeparagrafen, altså paragraf 2, den sorte pletten på 17. mai-grunnloven, får vi si. Og han reiste seg og sa, ok, stå opp dere som ikke vil ha jøder inn I Norge. Og så kan man spørre seg, da, det da, og det mange som bruker det som, det han som den som var den verste eksponenten for å få det gjennom. Jeg tror vel ikke det helt tilfellet. Altså, I vårt perspektiv så var det en slags sånn protestantisk, rasistisk holdning overfor en del andre folkgrupper. Det lå til grunn for alles grunnsyn. Men at jeg tror heller Lundegård sitt perspektiv lå på prosess, at han ville ha fortgang, for nå hadde de argumentert veldig mye fram og tilbake. Så det vel litt urettferdig å si at Theis Lundegård var den som på en måte alene var den som fikk gjennom jødeparagrafen I hvert fall. Det var særlig presteskapet, stod veldig hardt på det. De så på de som henvendte seg til den mosaiske tro, at det var grunnlag for sekterisme. Det var det veldig mange av de protestantiske prestene som mente. Det ble jo stående. Det som egentlig var I prinsippet skulle være en religionsfrihetsparagraf, ble dessverre en veldig repressiv paragraf, som da utestengte både jøder, jesuitter og andre monastiske, altså munkordner da, til riket. Men det som Theis Lundegård får igjennom, faktisk, det jo dette her, når han sa at det er mannen og ikke jorda som skal snakke på Stortinget. Og det jo et sånt et episk uttalelse som på en måte sier det at det en likhet for loven, ikke bare likhet for loven, men også at en mann, en stemme. Det det som teller. Så det også grunnsetter jo mye av folkesuverenitetsideen I den lovgivende forsamlingen også på det. Den andre som jeg pleier å trekke fram Peter Motzfeldt, og det har med at vi ikke får en klassisk tokammerordning som man har for eksempel da i Storbritannia og I USA. Nemlig at vi får da en mye mer radikal folkeforsamling gjennom at vi får dette kvasi-tokammersystemet. Vi hadde jo noe som het Lagting og Odelsting I Norge også, men det var jo, alt var jo valgt ut fra Stortinget, altså den felles forsamlingen. Så og det var vel, Peter Mosel, han sa det som at han, det var I hvert fall, det var både urimelig og unyttig å få gjennom en tokammerløsning for Norge. Og det, han tenkte jo da særlig på at vi ikke hadde noe adel, at aristokratiet var jo mer borgerlig enn det var adelig som sådan, og at et øverste kammer ville være vanskelig å se for seg I en norsk sammenheng. Men når man var ferdig da med alle paragrafene I denne nok så radikale grunnloven, sett I hvert fall europeisk forstand, så hadde man igjen et par diskusjoner. Og den viktigste som fant sted da den 13. september, det var selve finansenes situasjon I Norge. Det var da en egen finanskomité som hadde utarbeidet forslag om hvordan Norge skulle styres. Og det var jo slik at det var et veldig konkret, realt økonomisk spørsmål. Har Norge finanser som kan bære en statsformasjon, rett og slett? Og det var mange som så utenlands og så at det var liten, altså handelsforbindelsene var brukket sammen. Man var ikke på linje med stormaktene og kunne ikke vente seg de inntektene man skulle med verden for øvrig. Så det var veldig forskjellige syn på dette her. Sånn. Man så selvfølgelig at man hadde viktige ressurser gjennom da bergverk, gjennom fiske og skipsfart og også trelast. Og der var det på en måte en stor etterspørsel der ute som Norge kunne tjene store penger på. Og dette delte seg jo veldig klassisk I unionspartiet
og selvstendighetsparti. Hvor det var slik at de som virkelig ivret for å få fram det at Norge hadde en økonomi som man kunne basere seg på, det var de som brukte argumentene med at vil man måle med norsk selvstendighet, en norsk stat på fotet, så må man ønske midlene, altså det å gjøre et offer for fedrelandet nærmest. Og det var jo da særlig Gaus Sverdrup, så senere Christian Magnus Falsen, men kanskje aller sterkest Jonas Rein, Bergens presten Jonas Rein, som fremførte dette argumentet. Og hans tale er jo da en av de vakreste. Det er klart at den 13. september her i Rikssalen så skulle det jo diskuteres tall. Det var på en måte Excel-arket som skulle diskuteres, men det var her at den vakreste prosaen, kanskje mest poetiske prosaen, også ble fremført. Og i denne ganske lange talen til Jonas Rein, så skal jeg bare gjøre et lite utdrag for å få en litt sånn perspektiv på hva slags type patos og andre deler som på en måte preget talekulturen og den retoriske kulturen også i 1814. Han sier da: «Og du, Norges odelsmann, som dog har noe mer der binder deg til fødelandet, skulle du intet vil oppoffre? Nu vel da, velg det eneste som står tilbake. Velg svensk herredømme. Og når da, en gang i tiden, dine etterkommere og sukkende lesende i medens de arbeider som trelldyr under det uverdige adelsåk, medens de utsuges og sukkende leser i krøniken hva Norge, hva nordmenn en gang har vært, når de på det siste blad i Norges krøniker leser, da man skrev år etter Kristi byrd 1814, da solgte Norges menn deres nasjons gamle heder, deres frihet og uavhengighet, deres børns odel, for en sum hvor med hver mann kunne kjøpe en tønne korn, da ville de forbanne vårt minne og bittert spotte vår uselhet.» Så det sier i hvert fall litt at det var sterke følelser. De hadde selvfølgelig, dette var jo mange som han, prester som hadde retoriske evner som var helt der oppe. Så det sier i hvert fall noe om at talekulturen var en annen enn vi har i dag. Kanskje til inspirasjon for dagens stortingsrepresentanter. 13. september ble i hvert fall den dagen hvor de også knesatte det vi kjenner som Eidsvollsgarantien, at man hadde nærmest en garanti for den økonomien som Norge skulle bæres, at det var en slags sølvinnløsningsgaranti for de ulike midler som blir stilt til disposisjon for å redde Norges økonomi. Etter den 13. mai, med finanskomiteens gjennomgang og den store debatten hvor da Jonas Rein og andre talte i favør av denne Eidsvollsgarantien som faktisk ble nedfelt, så var det jo da det som skulle skje 16. mai med underskrivning av dokumentet, med alle seil og alle underskrifter. Men den viktigste dagen ble jo da 17. mai, dagen man daterte grunnloven og hvor kongen ble valgt. Og det var jo bare et alternativ som ble lagt fram, nemlig stattholderen, regenten, prins Christian Fredrik. Og det vi vet er jo at det var jo ikke slik at alle med en gang sa at yes, dette er Christian Fredrik. Første voterende, Peder Anker, første kandidaten fra Akershus Amt, han sier jo det at man må vente litt og høre hva verden der ute mener om dette her. Sånn. Før han da ble nærmest, det var mye munnhuggeri fra forsamlingen for øvrig, og hvor han da nærmest ble overtalt i plenum til å si at ok, da vil jeg selvfølgelig at det er Christian Fredrik som velges til Norges konge. Og så kommer Falsen da, som nummer to fra samme amt, og sier at han velger straks Christian Fredrik som Norges konge. Og slik går det. Enten så sier man ja, jeg støtter det som Falsen har sagt, eller det som Peder Anker har sagt. Og det er helt klart at det er jo da en enstemmig riksforsamlingen som velger Christian Fredrik som konge. Det blir jo ikke den siste delen. Det er klart at når da det er valgt, så er det en dag til. Han tar to dagers betenkningstid. 19. mai så er alt helt ferdig. Og alle går hvert til sitt. Og så fortsetter jo historien om 1814. Den skal vi ikke ta nå. Vi skal faktisk avslutte denne seansen her sånn. Dette har vært en kort reise inn i Eidsvollsbygningen. Jeg har tatt den realhistoriske vinklingen i disse ukene som kommer. Vi følger selvfølgelig ut hva som skjer med koronavirusets utbrudd og hvordan det forløper seg, men vi kommer til å ha andre form for formidlingstiltak underveis. Vi slipper ut ting som vi har laget på forhånd. Vi gjør noen sånn som nå, noen spesielle tilbud, og så lager vi også mer tilrettelagte for ulike publikumsgrupper underveis også.
Så takk for turen. Velkommen tilbake når vi åpner igjen. Dette jo som det var i tida rundt 1814, en unntakstid. Den kom vi gjennom, så på gjensyn.